Så Ja, fint. nå befinner jeg og Gina oss på det høyeste punktet mellom Sør-Afrika og Australia. This is the highest point. Highest point from here to South Africa, between Australia and South Africa. Ja. Så nå skal vi få se utsikten her. Det er ikke noe sånn voldsomt i forhold til Fjellhamar og Norge. Men det er jo greit. Det er jo et fjell er jo et fjell, egentlig. Det er ikke noe imponert, egentlig. Men det er en flott utsikt. Jeg er veldig trøtt, jeg, for jeg har vært oppe og sett på fotball til klokka 4 i natt. Så i hvert fall nå er vi på besøk hos broren til Jin, Evan, og barna, kusinene til Grace. Så det er hyggelig. Koser vi oss. Her er Grace her i bakgrunnen. Så, i dag så er det Australia-dag, nasjonaldagen i Australia. Så det var infoen fra Australia. Ok, hei hei!